Vi har skrevet opp på tavla den læresetninga, teoreme, som er oppsummeringa av det vi gjorde i forrige time. Og du ser, i motsetning til aritmetiske rekker, så må vi i geometriske skille mellom to tilfeller. Det er når k er lik 1, og når k er ikke 1. Når k ikke er 1, så vil alltid summen være dette. Når k er 1, så er det dette. Og dette er på en måte det trivielle tilfellet, for her er liksom alle ledda lik. Så det er på en måte det trivielle tilfellet. Så la oss se på et eksempel. Og la oss ta det eksempelet som er på side toppen av 247. Det er det eksempelet her. For det her blir litt teori, så la oss ta... Da har vi altså, vi skal finne S4, som er altså summen fra I til 4 av AI, som er det samme som A1 pluss A2 pluss A3 pluss A4. Og det er det samme som 1 pluss 3 pluss 3 ganger 3 pluss 9 ganger 3. Så vi ser det at i vårt tilfelle her nå, det er den summen vi skal finne. Og hva er A1 i vårt tilfelle her? Det er 1. Og så finner vi også da kvotienten. Kvotienten K. Og det er som sagt forholdet mellom to ledd. Og en av dere ser det bare ved stirrmetoden. Hva er kvotienten i denne summen? 3, ja. Og det ser du at du tar for eksempel dette delt på dette, eller dette delt på dette. Du ser det gir forholdet blir 3 i begge tilfeller. Og da kan vi ta og bruke summen da, på å regne det ut. Og ok, da kan vi bare glemme denne til situasjonen, fordi at vi er her. Og da regner vi ut da, S4. S4 som er 1 ganger parentes. Kvotienten som er 3 i fjerde minus 1. Delt på 3 minus 1. Nå gjorde jeg litt feil da, for jeg gikk rett på tall. Men det er litt lat kanskje da, så vi bare sier det. At jeg burde ha skrevet formelen først. Og så tall. Men ok, da kan vi sette inn her i kalkisen, og det her er det jeg vil at dere skal lære dere å bruke kalkisen til. Så jeg er ikke sikker på om vi skal bruke tid på det akkurat her og nå, for det skal vi ta i øvingstimen etterpå, men da får vi 40. Men det er en ting som vi ser her. Her har vi en endelig n. Her er n endelig. Altså vi har et endelig antall ledd i summen. Men veldig ofte i logistikk og petroleumslogistikk, men kanskje først og fremst i finansmatematikk, så er vi også interessert i når vi har uendelig antall ledd. Når antall ledd blir uendelig mange. Og i den sammenheng så skal vi definere bare to forskjellige situasjoner, uavhengig om det er geometrisk eller aritmetisk. Uavhengig om det er den ene eller den andre, så kan vi generelt si følgende ting. Enten så vil en sum 5-4 konv og div rekke. Side 248, og det som er hovedpoenget her, er når n går mot uendelig. Det der liggende 8-tallet der er uendelighetstegnet.
Så generelt, uavhengig om det den ene eller andre rekka, så kan man generelt si det at når summen går mot null, antall ledd går mot uendelig, mener jeg, så kan vi dele inn i to situasjoner, avhengig om den summen endelig eller ikke. Om du får et endelig tall, eller om du får bare et uendelig tall. Eller om det alternerer, kan det også gjøre. Men vi deler det veldig, da vi får, litt forenklet sagt, om vi får et fornuftig svar, eller om vi ikke gjør det. Veldig forenklet sagt, så er det det konvergens og divergens dreier seg om. Så litt forenklet sagt, så kan vi si at konvergens, da får vi et fornuftig svar, og divergens, da får vi et ufornuftig svar, typisk uendelig, eller et alternerende svar. Så derfor så vil jeg definere hva vi mener med fornuftig og ufornuftig, litt mer presist. Og det her er bare en definisjon med hva vi mener med at en rekke endelig, eller hva vi mener med at en rekke konvergerer fornuftig, eller divergerer ufornuftig. Så hvis dere vil, så kan du ha det som en huskeregel, og skrive det her. Kan ikke skrive det offisielt, for dette er ikke noe som heter fornuftig og ufornuftig, kan du si. Så skriv det her. Fornuftig. Og så skriver de rødt da, det andre, eller oransjt. Du må vel ha rødt her. Ufornuftig, om du vil. Om vi får et ufornuftig svar, så kalles det divergens. Og da tar vi limit når antall ledd går mot uendelig av Sn. Hvis det endelig, og det et konkret bestemt fasttall, og så kaller vi det, den summen bare S uten indeks. Legg merke til det. Uten indeks, for her har vi en N, som betyr at vi tar den Nils første ledda. Og det er jo sånn vi har her på de fleste tilfellene. Vi tar med Nils første ledda. Men når vi tar den grensen når N går mot uendelig, og kaller det S uten indeks, da mener jeg at da er det et fast bestemt tall som et fornuftig tall. Altså ikke uendelig. Det er ekvivalent med å si at det er konvergent. Og motsatt fall, kan du faktisk skrive det en veldig enkelt, motsatt fall, så er det divergent. Ufornuftig. Hvis du vil, så kan du skrive fornuftig. Og med fornuftig mener jeg at svaret til slutt, den endelige summen, eller summen, når vi tar uendelig antall ledd, blir et fornuftig svar. Det er det jeg mener med ordet fornuftig. Og hvis jeg skriver her at lim, og det betyr grenseverdi da, når vi tar uendelig mange summer, og at det ikke eksisterer, ikke eksisterer, det er bare, det kaller vi divergent, og er rekka divergent, og vi kaller det ufornuftig. Det er uoffisielt som sagt, men med det mener jeg, at det får et ufornuftig sluttsvar, når vi prøver å summere uendelig mange ledd i rekka, så får vi bare tullesvar til slutt. Og med tullesvar så mener jeg typisk uendelig, eller at den kan alternere mellom flere svar, er også en mulighet. Nå skal jeg viske ut det som står her, og så skal jeg skrive opp på samme brett, på ett brett, slik at vi har først her summen for en geometrisk rekke, og så skal jeg skrive det tilsvarende for en aritmetisk rekke her nå. Og så skal vi sammenligne disse her to. Jeg tror det blir så mye gjenskinn her, etter man prøver å tørke litt vekk. Ok, da skriver vi opp summen av en geometrisk rekke
Och jag skriver här varje sättning så kan vi få det på ett brett, för det står på två olika sidor. Geometrisk och så arit. Arit räcke. Och det gäller generellt att SN där, det var lik. Och tar det bara den ene delen av det då. A1 plus N minus 1 halve gånger det. Där har vi skrivit dem här. Räckan som vi har lärt om, summen av räckan på två olika måter, på ett brett. Lägg märke till en ting, att här måste vi dela in i två. Det slipper vi här. Det är en skillnad. Så hvis vi skriver det bara för att samla det här då, så kan ni skriva det sån att det här var per definition geometrisk. Det var AI plus 1 är lik ett eller annat tal gånger, sån som det här. Det här är ena var gången och det andra var plus. Och det var väldigt trångt då. AI plus 1 är lik AI plus David. Ser du, så har vi geometrisk räcke, så måste vi dela in i två. Har vi aritmetisk räcke, så är det bara en möjlighet. Det är två olika måter att skriva det på riktigt nog, men vi slipper att splitta det upp i två. Det här är summen alltid, uansett. Men så här måste vi splitta det upp i två och dela det avhängigt om vi är den ene eller den andra situationen. Så det här är en skillnad allerede. Ok. Hvis vi bare ser på den her først, den aritmetiske. Hvis vi nå legger til et led hele tiden, legger til litt grann, og så lar vi n går mot uendelig, antall led går mot uendelig. Hva tror dere da at summen blir? Vi skal kladde litt på siden da, bare for å se på det. Hvis vi har for eksempel en sum S, 200 da, som er lik 1 pluss 1,01 pluss 1,02 pluss 1,03 og så videre og så videre. Slik at det vi gjør her er å bare legge det pittelitt i rand. Men uansett hvor lite vi legger til, så lenge vi lar den 200 her, antall ledd, og antall ledd da går mot uendelig, så uansett hvor lite vi legger til, så vil det her vokse og vokse og vokse og vokse. Kjøper dere den? Ok, greit, vi legger til veldig lite. Det gjør vi faktisk. Det er 0,01 eller hva var det vi legger til. Så det vi legger til hver gang, den D-en her, er veldig liten. Greit nok, den er liten. Men uansett hvor liten den er, så lenge vi tar med uendelig mange ledd, så vil vi alltid legge til pittelite rand. Og da spør jeg spørsmålene, summen her nå, vil den vokse over alle grenser og bli uendelig, eller vil den stabilisere seg til 10 000 millioner, eller et eller annet konkret endelig tall? Hva tror dere? Vil den ha vokset uendelig, eller vil den være endelig? Den vil vokse uendelig, ja. Ja, det tror jeg også. Hvorfor tror du den vil vokse uendelig, da? Det er litt sånn som jeg sa, uansett hvor lite vi legger til, så er det sånn at så lenge vi tar med uendelig mange ledd, så vil pittelite til slutt bli stort når vi tar med uendelig mange ledd. Skal jeg si det her litt matematisk, litt mer korrekt, matematisk. Den her, den skaleres om, betyr det her, er proporsjonal med n i andre. Og det ser jeg fordi at du har, når vi ganger inn den n her, så får vi der n gange a1, denne greien, men du får også den der, at den og den skal ganges. Det betyr at den her skalerer som n i andre. Det betyr går som n i andre. Så den vekster veldig fort. Når n blir stor, så vekster den her fryktelig fort. Den vekster som en kvadratisk funksjon, faktisk.
Så det betyr at siden den der skalerer som n i andre. Og hva skjer da når vi skal ta n kommet uendelig? Da går den her som uendelig i andre, og det går ekstremt fort uendelig. Så den her, den går til uendelig når n går mot uendelig. Og det betyr at, hvis vi ser på 5,5, R i trekket, når n går mot uendelig, og da er vi på side 249 i kompendiet. Så lenge vi legger til litt rann her nå, så vil denne vokse og bli til slutt uendelig. Men hvis de hadde tatt minus foran her da, minus, minus, minus hele veien, hva vil denne gått til da? Vil denne summert seg opp til pluss uendelig eller minus uendelig? Hvis jeg trekker fra hele tiden. Vil det gå til pluss uendelig eller minus uendelig? Minus, ja. Slik at om vi om den avhenger om den d-en her er pluss eller minus, så vil det i det ene tilfellet gå mot minus uendelig, for de trekker fra hele tiden. Eller om jeg legger til et positivt tall, så vil jeg plusse på hele tiden og komme til pluss uendelig. Med andre ord, uavhengig om den differansen her, om vi legger til et tall eller trekker fra et tall, så vil den her gå mot pluss uendelig eller minus uendelig, men ikke som uendelig uansett. Ok, det var dumt da. Så da vil den her divergere da, man viser d-en er lik null da. Hva da? Da legger vi til null hele tiden. Men hvis i tillegg da, a1 er lik null, så blir det her null, men det er et trivielt dumt tilfelle som ikke er interessant. Med andre ord, hva er konklusjonen? Uansett hvordan vi vrir og vender på det, den her gir bare et ufornuftig sum. Aritmetisk rekke, når du legger til uendelig mange ledd, så gir den bare et ufornuftig svar til slutt. Det blir uendelig, pluss eller minus uendelig. Ok, greit, men det er like ufornuftig uansett. Så denne rekka her, aritmetiske, den er faktisk summen av den i den grensen når vi tar uendelig mange ledd, er ufornuftig uansett. Og det er helt sprøtt da, men sånn er det. Og det kan vi faktisk spandere på oss på å ta i skrive ned i setning. Setning, oi sånn. Og det er på side 250. Kan du slå opp der? Der står det. En aritmetisk rekke. Rekke. Er divergent. Altså ufornuftig om du vil. Bortsett fra i det tilfellet når vi bare summerer nuller da. 0 pluss 0 pluss 0 pluss 0 pluss 0 er selvfølgelig 0. Men det er bare tøvete tilfelle, men vi skriver det likevel for komplettenhetens skyld, bortsett fra a1 lik 0 og d lik 0, som bare betyr det er et trivielt tilfelle. Det betyr at det er helt åpenbart. Hvis 0 pluss 0 pluss 0 pluss 0 pluss 0 er fortsatt 0, uansett hvor mange nuller du legger til. Men det er et uinteressant tilfelle. Ok, da er vi halvveis. Da er vi halvveis. Skal vi se om vi får litt plass her. For jeg har lyst til å ha det her på tavla samtidig, skjønner du? Og da ser vi det, at denne her er bare å glemme. Den var ufornuftig. Så den er relativt uinteressant, så vi får håpe at vi lander på noe fornuftig her. Ok, da ser vi på den geometriske.
5, 6. Geo räcker när n går mot vänlig. Och det här är på sida 251. Då kan vi se på ett exempel. Man la oss bara se på en subben här först. Och låt oss pröva att skilja mellan om k är större än 1 och mindre än 1. Så låt oss se lite på den där. Låt oss pröva att bara stirra på den där. Låt oss säga att k är... Låt oss säga att k är lika en halv. Så låt oss se på ett exempel där att k är lika en halv. Låt oss se på exempel. Först att vi då ser på tillfället när k är mindre än minus 1. För exempel, ligger mellan minus 1 och 1. För exempel att k är lika en halv. Så vi måste finindela den här. Enaren ska inte vara med. Vi måste finindela denna karen här i 2. Det är när den är mindre än 1 och när den är större än 1. För vad kan vi se i det tillfället här då? Vi landar det först. När n går mot oändlig, vad sker här? Vad sker när n går mot oändlig? Vad sker med summen Sn då? Den går också mot oändlig. Den skalerar som n i första. Så den här den divergerar. Och den här den divergerar. Så det betyder att den är bara att glömma, oförnuftig. Den här är bara att glömma, oförnuftig. Och det enaste vi står igen med som en potentiell förnuftig formel när vi tar oändligt många sum är denna delen av den geometriska och ingenting annat. Det är ganska sprött man sån är det. Av de tillfällen vi har lärt om 1 2 3 aritmetisk, glöm hela grejen när det gäller oändlighet. Detta tillfälle, glöm hela grejen när det gäller oändlighet. Det enaste hoppet vi har är denna igen. Så kommer ge ett förnuftigt svar till slut. Och här må vi igen göra en fin indelning. Så låt oss se på när k ligger mellan är mindre än 1, alltså ligger mellan minus 1 och 1. Och låt oss ta ett exempel för k lika en halv. Så låt oss skriva ihop varje summen här nu. Och nu skriver vi då n sånt som det här. Är lik a1 gånger k i nt minus 1, k minus 1. Och nu sätter in talet som är en halv i nt minus 1, en halv minus 1. Och nu spör jag spörsmålet. Nu tror jag kladdar lite här nu. En. Visst, vi tar en halv i andra, så det är samma som en halv gånger en halv, som en fjärdedel, som är 0,25. Visst, vi tar en halv uppöjd i femte, så är det en halv gånger en halv gånger en halv gånger en halv gånger en halv, som är ett väldigt litet tal. La oss finna ut vad det är. Är det någon som har kalkis som kan hjälpa mig? En halv 0,5 upphöjd i femte. Det blir det lilla talet där. 0,03125. En halv upphöjd i 128. Hva tror dere det blir tilnærmet lik?
Det blir tilnærmet lik. Tror du det var rett det som ble sagt? Null, ja. Det blir et fryktelig lite tall. Men det går mot null. Så det betyr at en halv opphøyd i 128, det går mot null. Når n her går mot null. Det betyr at en halv opphøyd i n går mot, når n går mot uendelig, så går den mer og mer mot null. Når n blir stor, større enn 128 og så videre og så videre, så går dette mot null. Og da spør jeg spørsmålet. Hva skjer med dette leddet når n går mot uendelig? Jeg vet ikke om dere ser. Dette leddet når n går mot uendelig. Hva skjer med det oransje leddet her da? Hva skjer med en halv oppe i jente når n går mot uendelig? Det blir null, ja. Det er rett. Det betyr at det her bare går mot a1, 0 minus 1 delt på en halv minus 1. Og det er jo et endelig tall. Og det er et endelig tall. Så hvis vi har hatt en generell k da, så er jo dette her k'en vår. Og da blir det her a1, 0 minus 1 delt på k minus 1. Er dere enige i det? Hvis vi har en generell k, og den k'en er mindre enn 1. La oss bare gjøre en liten ting her nå. Er dere enige i at dette er samme som a1, 1, 1, dette her er det samme som a1 delt på 1 minus k. Er dere lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg hva jeg har gjort her? Derifra til dit. Den overgangen, hva som har skjedd. Den overgangen, hva som har skjedd. Derifra til dit, hva er det jeg har gjort? Det ser ut som jeg har byttet rekkefølgen på ting. Men betyr det noe av rekkefølgen da? Ja. Ja, ganger med minus 1 over og under, ja. Det er riktig. Slik at når det står minus 1 der, så er det ganger med minus 1 oppe og nede. Og da må vi bytte bare rekkefølgen der. Det er helt rett. Men det betyr at dette er jo et endelig svar. Her har vi et endelig svar. Det er ikke uendelig dette her. Og det er et fornuftig svar, skal jeg til å si. Så den her, den konvergerer. Skal vi ta ett eksempel til. Om vi i stedet for, skal vi se her. Om vi i stedet for, om vi i stedet for hadde tatt en annen situasjon som er to i stedet. Hva vil da skje med 2 i nt når n går mot uendelig? Så er vi på situasjon 2. Da har jeg k lik 2. Og det betyr at kvotienten her nå, at det neste leddet er dobbelt så stort som det foregående. Det er det det betyr. Lukter vi lunta da, hvordan vei dette her vil gå? Hvis ett led hele tiden blir dobbelt så stort, dobbelt så stort, og så skal vi legge til uendelig mange sånne. Hvordan vei tror dere det går? Hvis det ene leddet er dobbelt så stort hele tiden, det vekst og vekst dobbelt så stort, og skal vi summere alle disse store tallene, hvordan vil det ende til slutt, tror dere? Det vil bli uendelig, ja. Så la oss se på det, hvorfor. La oss se på det her. La oss ta 2 i sånn som her i andre. Det blir 2 ganger 2, som er 4. Det er et greit tall, skal jeg si. Det er ikke så stort. Og så tar vi 2 i femte.
Det er 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2 ganger 2. Og det er 4 ganger 2 er 8. 8 ganger 2 er 16. 16 ganger 2 er 32. Ok, så tar vi 2 oppøyd i 128. Oi, hva det ble da? La oss ta kalkis. Alle tar kalkisen og se. 2 opphøyd i, oi sånn, 2 opphøyd i 128. Oi sånn, da får jeg et sånt svar. Hva betyr da? 3,4 ganger 10 opphøyd i 38. 0,4. Ja, greit, jeg tar ikke med mer enn... Hva dette betyr? Hva får jeg dette? Hva dette her betyr? Er det noen som husker den formen jeg har skrevet et tall på? Ja, 34 med 37 nuller etter. Ja, det er riktig. Det er 3,4 med 38 nuller på. Eller sånn som hun sa, 34 med 37 nuller. Det er samme ting. Men det her betyr, det er 3,4 og så 38 nuller. Så det her er samme som 3, 4 og så det. 1, 2, 3, 4, bam, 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 bam. Ja, det er et gedigent tall. Det er 3,4, og så 38 nuller der bortover. Så det er kjempegigantisk. Så da spør jeg spørsmålet. Hvor mye gjør det sånn, og sånn. Så ser vi på situasjon 2. Når K er... Skal vi se hvordan vi skal skrive det her. Er... mindre enn minus 1, eller k er større enn 1. For eksempel 2 da. Da ser vi på en her. K lik 2. Da får vi Sn er lik A1 K n minus 1 K minus 1. Og det her er samme som 2 i n til minus 1, 2 minus 1, A1. Hva skjer med det leddet der, når n går mot uendelig? Når n blir fryktelig stort, altså enda større enn 128, hva skjer med det leddet der da? Det går mot uendelig. Med andre ord, nå har jeg visket ut det da. Men det betyr at uendelig er ufornuftig, eller mer presist, det divergerer. La oss oppsummere dette her i den setningen som står på side 254. La oss slå på side 254. Dette ble fryktelig mange detaljer. Men nå skal vi sammen ta romskipet ut i verdensrommet og stirre ned på jorda fra verdensrommet for å få oversikten og få et verdensbilde. Så de siste 4 minutter som igjen av den timen her, skal vi utelukkende få et godt verdensbilde av det vi har sagt nå, for det var så mange detaljer av dette der, at det er om vi har glemt halvparten. Men hvis jeg greier de siste 4 minutter å få tak i og gripe det verdensbildet som vi nå skal presentere, da har vi utnyttet den timen her veldig godt. La oss starte. 4 minutter fra nå. Det er 2 typer rekker vi har. Hvilke? Opp med han. 2 typer rekker. Hvilke? Ja. Geometriske. Ja, det er nesten riktig. Geometriske, ja. Og aritmetiske, det er riktig.
Det är helt rätt. Så det är två typer räcka. Av de två typer räcka så har vi har geometriska och aritmetiska. Så drejer det sig ene om plus och det andra drejer sig om gange. Det är inte så väldigt orimligt. Vi har lite enkla saker. Vi har en räcka som drejer sig om plus aritmetisk och vi har en räcka som drejer sig om gange geometrisk. Så lite för enkla sagt, vi har två situationer, plus och gange. Vilken av dessa två ger alltid en oförnuftig lösning till slut när vi summerar oändligt många led? Vilken av de två, plus eller minus, aritmetisk eller geometrisk, ger ett oförnuftigt slutsvar, alltså ett divergent slutsvar? När vi summerar oändligt antal led, vilken av de två, plus eller minus, geometrisk eller aritmetisk? Riktigt. Den aritmetiska, ja, den plussen, den ger alltid ett oförnuftigt svar. Den skalerar som n i andra när n går mot oändlig. Det betyder att av de två räckan vi har lärt om så är det n som är oförnuftig oavsett så länge vi tar oändligt antal summa. Så den är lite mindre intressant. Så den plusgreja som är så enkel som bara det, den är lite mindre intressant. Låt oss se på den andra typen räcka som drejer sig om gange. Den är lite mer intressant. För där måste vi splitta upp situationen i två. Vilka två situationer är det vi måste splitta upp i när vi ser på den gangeräcka geometriska? Vilka två situationer måste vi splitta upp i när vi ser på den gangeräcka geometriska? Vilka två situationer måste vi splitta upp i? När k är lik 0 eller ulik 0. Nej, 1 eller 1. Riktigt. När k, så vi måste splitta den här upp i när k är lik 1 eller inte 1. För det här är också vill också divergera ger bara ett oförnuftigt svar. Slik att den kan vi bara glömma för den är lite ointressant och den här kan vi bara glömma för den är lite ointressant i förbindelse med divergens. Så då står vi jammen inte igen med mycket rart alltså. Vi står igen bara med den situationen. Och det är vårt enaste hopp. Allt andra förgett det är oförnuftigt när du summerar oändligt antal led. Kippt, han sa det. Men denna här igen må vi göra ytterligare en fin indelning i. Och visst i nu ser på det nederste bildet här nu på sida 254. Så ser vi här att den k, det k här som är intressant. Den det vi gånger med. Och det är den vi måste göra en diskussion om. Alltså vi har en plussen här. Det är ju grejer för den är plus del minus det är ointressant för det att oavsett om den är positiv eller negativt det divergerar och blir oförnuftigt oavsett hur vi vrider och vänder på det. Så som sagt, det plusgrejen här oavsett om det är positivt eller negativt tänker jag splitta upp i några tillfällen en gång. Det går åt skogen ska jag säga oavsett. Det blir ju ändå oavsett. Men den här k:n och det är k:n som är intressant. K:n kan vi dela igen upp i följande. Hvis vi ser på en tallinje, dersom k är mindre än 1, då är det grönt lys. Då konvergerar det och ger ett förnuftigt svar. Och det är ju nettopp av sån grund som det här, att när vi har för exempel en halv uppe till ett stort tal så blir det noll till slut. Och då vill det leda här. Så vi ser det allerede ved stirrmetoden här nu, så ser vi att den här, den går mot noll när k är liten, hans k är större än 1 så går den mot oändlig. Så bara att stirra denna ligningen i sänk så har vi allerede det som står där på sida 254. Det är det som är så fantastiskt med den här ligningen här, det är att det enaste ligningen du treng, själv om vi har presenterat säkert på att det är en till 15 olika läresättningar och definitioner och specialtillfällen. Men det är en ligning som egentligen innehåller det allermesta
og det er den her. For da ser vi det, for det er bare den som er interessant. Forget the rest. Den her ser vi at når K er større enn 1, så blir den kjempestor, og da er det uinteressant. Men når K er mindre enn 1, så blir den her 0, og da blir det interessant. Og det er det eneste interessante tilfellet vi har. Eneste interessante tilfelle. Og det ser vi på tallinjen der nå, for K-en, når K-en er stor, forget it, uinteressant. Når K-en er liten, forget it, uinteressant. Men når K-en ligger mellom minus 1 og 1, altså mindre enn 1, for eksempel en halv. Jeg beklager altså, det eneste tilfellet da som er interessant, det ligger her. Det eneste tilfellet. Så all denne teorien her kommer dere de neste 2 ukene til å forstå. Dette var viktig. For nå greier vi å løse fryktelig mange flere logistikkproblem, petroleumslogistikkproblem og ikke minst finansmatematikkproblem. Da, alle som har ikke fått registrert godkjentlista på øvingene, kom hit ned og snakk med Robin, så skal vi da registrere dette her for å få rydde opp i det. Så håper at mange blir her på teamet nå etterpå, så får dere hjelpe med Robin.